Vel, jeg møter folk overalt som er misbrukt, sånn, også på de eliten, da, sånn, de små barn. Så de er enten misbrukt av en forelder, eller en onkel, eller noe sånt. Eller en eller annen statsansatt, eller noe sånt. Og felles for alle de som blir misbrukt som unger, det er det at de tør ikke å snakke om det. De bærer det heller inni seg. For det er så veldig flaut å snakke om, sant? Sånn at flertallet er ute, de tør ikke å snakke om sånne ting som at når de har blitt revpult, når de har vært liten, sant? Så det er akkurat så veldig, veldig, veldig hysj-hysj. Og på den måten disse her pedofile folka holder folk i nakken på en måte. For det, når folk er blitt misbrukt som liten, vel, så lever de hele livet sitt som en satans disippel etterpå. Altså de kommer aldri til lyset. Vel, for at de har så mange, de har så regel sånne traumer som ikke de tør å snakke om. Jeg husker før når jeg var ungdom, så gikk vi rundt og solgte blomster på dørene til folk, da. Jeg husker jeg var den 14-15 år, gikk rundt og solgte på altså overalt i Bergen, da. Og ja, den gangen der, når jeg gikk rundt og solgte blomster, så oppdaget jeg at det er pedofile folk overalt, altså du kunne plutselig risikere å bli ja, det er bare kom inn, og sånn og sånn og sånn, er det med? Altså, rare mennesker som du møter overalt. Sånn at det er jobben din når du føler at noe går, altså det er jobben din å komme deg vekk ifra negative situasjoner, sånn. Jeg husker en gang jeg var oppe på opp med sletten en gang. Og da var det en, jeg tror ikke jeg var mer enn 14 år, jeg ble forsøkt lokket inn i kåken til en sånn der sleiping. Og jeg husker jeg bare satte frem og sette blomster og bare stakk. Og så gikk jeg helt opp på landet, og så satt jeg da og ventet til bilen kom og hentet meg etterpå. Det var det ikke å gå ned da. Ringe på en dør. Og så bare skippet jeg hele greia etterpå for det er spooky, og så møter på pedofile folk. Det er spooky. Jeg innser det. Men det er om å gjøre å beskytte rævholdet sitt. Altså, er du mann, kvinne, whatever. Det er om å gjøre å beskytte deg selv. For du kan ikke forvente at foreldrene dine, for at foreldrene dine, de vil bare si at åh, du må ikke snakke om det, for det er sånn det er i dag. I det samfunnet som vi lever i, at du må ikke tro at du er noe. Du må ikke tro at du er noe. At jeg er oppvokst sånn selv, jeg. At du må ikke tro at du er noe. Men jeg nekter å la meg dressere av statsansatte. Pedofile statsansatte. Jeg nekter å la meg dressere. Sånn som det store flertallet i dag gjør. De lar seg dressere. Altså, de lar seg lokke av pengene, sant? Og så lenge de får betalt for å gjøre en jobb, da, så har de liksom det å skylde på at ja, men jeg gjør bare så jeg får beskjed om. Nettopp. Folk er fanget i Satans makt. De gjør bare så de får beskjed om. Av hvem? Satan selv. For det er mange som oppfører seg som Satan selv. Det er mange som gjør det. Det er noen sånne røde kapyler som går rundt i byen. De tror de er Satan selv. Og oppfører seg deretter. Du vet, hvis du tror du stammer fra apene, vel, da får du en
apete oppførsel. Sant? Altså du får denne darwinistiske tankegangen om at kun den sterkeste overlever. Og det er jaggu sant. For det. Men dette her handler ikke om å være sterk på den måten at du skal bli verdensmester i boksing eller noe i den du da. Dette her handler om å være sterk i sinn. Så sterk i sinn at ikke du lar noe slippe inn på deg. Altså hverken sykdom. Altså, vi lever av de mest sinnssykt farlige tidene som finnes på planeten i dag. Altså, satanistene, de går aktivt etter ungene våre, sant? For å påvirke de mens de er små, sånn at de skal være på en måte kuet til tøyset mens de er små. Og på den måten så får de denne drømme nazistiske nasjonen som de prøver å få til. Hun er der Lan Marie, vet du, hun borte i MDG Oslo.